Det å dra på et samvær etter lang tids adskillelse, det er kjempevanskelig for oss voksne. Og da kan jeg nesten ikke tenke meg hvor mye verre det er for barnet, som også går og grugleder seg. Som også bærer på sorg og savn. Ja, for at samværet med barn skal bli bra, så er det best at hvis man klarer å være rolig selv. Jeg kan nesten ikke understreke det hardt nok, hvor viktig det er at man ikke tar de sinte, frustrerte, sorgtunge følelsene med seg inn i samværet. De trenger å møte foreldre som genuint viser glede over å treffe barna igjen. Det er veldig vanlig å ha masse følelser og vonde tanker i forbindelse med samvær. Vi treffer jo mange foreldre som bruker også som en slags ventilator i forkant og etterkant av samvær. Og det er godt å snakke med noen som har opplevd lignende. Ja. Og før du går inn så trekker du pusten dypt og teller til 10. Husk å puste med magen. Så vi har ofte samtaler både før og etter samvær, sånn at foreldre kan ventilere de vonde tankene og spørre litt om råd om hvordan de skal møte barnet da, framfor å ha de følelsene litt sånn ut på seg. Ja, det kan være lurt å få støtte til å forberede seg hvordan man kan regulere sine egne følelser, sånn at det er barnets følelser som det gis rom for. Ellers kan man fort havne i at de voksnes følelser som overtar rommet. Jeg måtte forberede meg, ja. Ganske mye, fordi at jeg satt jo med klumpen i halsen konstant. Og jeg hadde bare lyst til å hylgrine til dem. Men der måtte jo jeg være den voksne da. Det gikk ikke alltid like lett, men jeg klarte som regel å... Jeg måtte være knallhard der da. Snakk med noen. Jeg tenker det aller viktigste er å få et utløp for de følelsene på en måte. En god venninne, en nabo man kjenner, har man en mamma eller pappa i livet man kan snakke med. For de som har den muligheten, snakk med en psykolog eller terapeut. Om så fastlegen. Ja, det er mange som har utbytte av å få hjelp til å bearbeide sine følelser før, men også etter samvær. Snakk med en venn eller et familiemedlem som du stoler på. Du kan også søke hjelp fra familievernkontoret, som tilbyr gratis hjelp og støtte. Det er vondt å sitte igjen med tankene etter samvær. Andre skjønner liksom ikke helt hvordan jeg har det. Man kan sitte igjen med ganske mange vonde følelser etter samvær, og da er det viktig at man har noen å snakke med. Jeg har venner, jeg har en kontakt på familievernkontoret, jeg har en familieveileder fra barnevernet, og jeg har familie som jeg kan prate med. Jeg satt igjen med så mye følelser, og så mye motstridende følelser. Heldigvis hadde jo mannen min, og vi hadde noen timer å kjøre ifra samværsstedet mange ganger, og satt i bilen og snakket. Og jeg har alltid vært kjempeglad i å skrive. Så etter samvær så skrev jeg mine egne samværsrapporter, der jeg fikk, jeg brukte tastaturet som terapi, rett og slett. Samvær med tilsyn det virker som som skuespill. Det virker som at jeg må virkelig finne ut av hva jeg skal gjøre, planlegge godt. Gjør jeg ting riktig? Sier jeg de riktige tingene? Det er som å være på overvåking. Det er skummelt, samtidig som det er godt å se barna da. Hvorfor må de sitte og notere sånn hvis de kan ikke vente til etterpå? Det var så forstyrrende på en måte. Jeg følte jo alt jeg gjorde ble feil, og derfor noterte du. Ja, det forstår jeg godt. Det er mange som opplever en sånn situasjon, og som kan være en veldig stor påkjenning. Mitt råd er at du snakker med barnevern og tilsynsfører. Avtale et møte i forkant av samværet, der dere blir enige om hva dere skal gjøre under samværet, og kanskje en kjøreplan, og avklare forventninger som dere har til hverandre. Det kan være mye tryggere når dere snakker sammen i forkant om hvilke forventninger dere har til hverandre. Og så et lite råd til deg selv, at du skal tenke positivt.
tilsynsfører merker det du får til, og ikke bare det du ikke får til. For vår del så hadde ungene veldig mye spørsmål. Spørsmål knyttet til saken og deres livssituasjon. Det hadde vi fått beskjed om at det har vi ikke lov å snakke med ungene om, for da fikk vi ikke lov å ha samvær. Ja, barnet skal slippe å bli involvert i sånne voksenting. Så det kan være lurt å avtale med tilsynsfører i forkant av samværet hva du skal gjøre, eller hvordan dere kan løse det, hvis barnet plutselig lurer på ting som man ikke skal snakke om. De siste tilsynsførerne vi hadde var helt fabelaktige der, hvor de var veldig på, de trådde inn, de hjelpte oss å svare på de vanskelige spørsmålene, sånn at unger fikk svar, men at det ble kortest mulig, og så oppfordret til ny aktivitet eller til å roe ned. Noen barn som ikke har hatt så mye kontakt med foreldrene sine, kan være både negative og skeptiske når de møtes etter lang tid. Jeg skjønner liksom ikke hvorfor vi plutselig skal ha samvær. Han har ikke vist særlig interesse tidligere. Da må man kanskje være forberedt på avvisning. Hei, Mette. Så fint å se deg. Går det bra? Har du det fint? Ja, det går bra. Kanskje nærme seg barnet, litt langsomt, skritt for skritt, og se hvordan det utvikler seg. Og godis her. Jeg vil ikke ha. Åja, ok. Ja. Har du lyst til å finne på noe? Når du har lyst til. Når foreldrene har dårlige perioder, for eksempel på grunn av rus eller psykiske lidelser, så kan det være vanskelig for barna å forstå hvorfor de ikke kan ha kontakt med foreldrene sine. De kan lure på hvorfor mamma kanskje plutselig begynner å gråte i telefonen, eller far sender noen merkelige meldinger, eller hva det måtte være. Det hender at barna ikke har godt av å ha kontakt med foreldrene i en slik situasjon. Før så skjønte jeg ikke helt hvordan det gikk utover selvfølelsen til Johan. Og tilliten til meg når jeg brøt løfter og oppførte meg rart. Dette kan barn gruble mye over. Hva er dette? Hva skyldes dette? Derfor er det utrolig viktig at barn i slike situasjoner får noen gode forklaringer og har voksne rundt seg som er oppmerksom på det og kan være en støtte for barnet. Du, Johan, du vet at mamma har det ikke helt bra noen ganger, så det kan tenkes at det ikke kommer. Men vi er veldig glad i deg likevel. Har du lyst til å snakke litt om det? Jeg liker veldig godt hvordan fostermor støtter gutten her, uten å bebreide moren hans. Nå vet jeg godt at det ikke er bra for Johan å bli lovet samvær når jeg er dårlig. Det er ikke alltid jeg klarer å opptre som en god forelder. Og når jeg er dårlig, så er det ikke alltid jeg klarer å innse det selv heller. Det er veldig vondt når det blir sånn. Det har tatt veldig lang tid å akseptere det. Ja, selvsagt er det vanskelig for foreldre som ikke kan ha samvær med barna sine. Da kan det være godt å finne støtte eller snakke med noen om hvordan du skal håndtere situasjonen. Ja, jeg er jo redd for at han aldri kommer hjem igjen, liksom. Det hender at barn hverken vil eller bør treffe foreldrene sine. Det kan jo bunne i at foreldre har gjort et eller annet voldsomt. Slått ned noen, gjort noe kriminelt, noe som barnet tar sterkt avstand fra, eller på grunn av rus, eller rett og slett være slem mot folk i egen familie. Kanskje finnes det ikke noe bevis for det foreldrene har gjort. Kanskje nekter vedkommende. Barna har hørt en annen historie. Og i disse tilfellene så tenker jeg det er veldig viktig å respektere barnets beslutning. Så må en heller over tid tenke på hvordan kan man eventuelt hjelpe barnet tross alt til å få kontakt med denne forelderen, hvis det er viktig. Min far, jeg kan se for meg om noen år når jeg er litt mer stabil, og ta kontakt med han, og snakke med han og ha en vanlig samtale med han.
Men med min mor så ser jeg ikke så veldig fremtid. Jeg kjenner mamma. Jeg kjenner henne godt nok til å vite at hun er ikke en stabil person, og det er det siste jeg trenger. Jeg trenger stabile mennesker rundt meg for å holde meg oppe. I en sånn situasjon der det ikke kan være kontakt, så blir det veldig vanskelig for alle parter, både foreldre og barnet. Men min mening er jo at barnets opplevelse trumfer alt. Og da må foreldrene akseptere dette, eller få hjelp til å kunne forholde seg til det, selv om det er kjempetungt. Jeg mener at vi som foreldre vi må respektere hvis barnet ikke vil treffe oss, eller hvis det vil gjøre opp. Kjære jenta mi, jeg håper du har det bra. Jeg forstår at du ikke vil treffe meg akkurat nå, og det er greit. Jeg er glad i deg uansett. Klem, pappa. Etter en tid kan det hende at man kan spørre barnet hva som skal til for at foreldrene skal få møte det. Noen barn vil gjerne møte foreldrene for å fortelle hva de har gjort med den, og andre vil ikke. Da jeg var yngre, så kunne jeg definitivt villet si det. Da hadde jeg et stort ønske om å være ordentlig ærlig, for han skulle på en måte se hvordan han oppførte, eller hvilken effekt oppførselen hans hadde mot oss. Nå er jeg egentlig lagt det bak meg. Nå er barndommen egentlig bak. Nå holder jeg på å bearbeide tingene, utfallet. Jeg tror at vi som foreldre må tåle å høre sånt. Og alle gruer seg jo til et sånt oppvaskmøte. Men veldig mange klarer å få til en sunn kontakt i etterkant. Det er bare det at når du drikker såpass mye og skriker sånn, så jeg blir bare veldig redd. Et sånt møte må gjøres i trygge rammer. Og både foreldrene og barnet kan trenge gode støttespillere både i forkant, under og etter møtet. Jeg er veldig lei meg hvordan jeg har vært mot det møtet. Så det er jo ikke sånn en pappa skal være. Så det var tøft å høre det der, men det var bra også. Så håper jeg vi kan få noe bra ut av det etter hvert.